Bjørn Steinseth opplever en barndomsdrøm. To stallhester i Norges mesterskapet for hopper betyr mye for 43-åringen. Jeg veldig stolt av det. Skulle ikke vært det, så måtte jeg finne på noe annet for det. For jeg husker tilbake når jeg var en liten gutt, at jeg så jo på de storløpene der, og særlig NM for både kaldblods og varmblods, og det var som helt sånn uoppnåelig å kunne ha en starthest der noen gang. Så det er veldig stort. Jeg må innrømme det. Og det er en etterlengtet opptur. 2019 har så langt ikke vært et år for minneboka. Nei, det har vel vært et trått år, sånn dette året, synes jeg, eller hittil i år i hvert fall. Det var et veldig bra fjolår, hvor mange var med og bidrog, og vi hadde kjørt inn akkurat 3 millioner kroner på stallen på de hester vi har, og det var noe av det vi kan si var et sånn maksår. Og mange av de hester som da gjorde det bra i fjor, de har slitt litt i år, så det har vært en liten down hittil i år, synes jeg. Steinseth har 65 hester på sin treningsliste og driver sånn sett stort fra sin stall ved Elverum. Nei, veien hadde blitt til mens den går, og det var ikke det som var meningen kanskje at den skulle være så stor, men det har ballet på seg sånn jamt og trutt over flere år, og det har vært en stor stall i mange år. Det er en krevende jobb, men samtidig så liker jeg at det skjer litt, så... Det er altså Kiro Bia Ballerina og Lysje Borka som stiller til start NM for hopper. Litt forskjellig utgangspunkt. Kiro Bia Ballerina kommer med toppform. Vant jo sprettlett i sin siste start her på Verke og har vel aldri vært bedre. Mens Lysje Borka har slitt med skader i hele år og vært tung å få i gang. Hun er generelt tung og fikk en blåse på Biri om fredagen. Og for de som ikke kjenner det så godt, så var de kanskje litt skuffet over det, men jeg kjenner det så godt, og jeg vet at det er veldig forbedret med et sånt løp, så akkurat her i dag så tror jeg de er helt jamme gode. Et eventyr fra ende til annen. Det var ikke noe sånn utpreget talent. Det er et rent treningsprodukt som har blitt gradvis bedre og bedre. Hun gikk noen få løp helt på tampen da hun var 4 år, og uten å imponere det helt tatt. Hun galopperte mye, og var liksom ikke noe, det var ingenting som skulle tilsi at det skulle bli en NM-deltaker noen gang, for å si det sånn. Men hun har en enorm vilje, og har et huet som er, jeg skulle gjerne hatt det, den toppetasjen på mange andre, som har større talent, for å si det sånn. Nummer 5, Lysje Borka, bakfra kommer nifetteren TG. 5, Lysje Borka, nifetteren TG. Et flott løp av fetteren TG, men best er hun igjen. 5, Lysje Borka, og Steinseth fortsetter å imponere. Nei, det er vel supertalentet fra dag 1, egentlig, som var veldig lovende allerede tidlig som toåring. Fikk det, smaket det litt, og så fikk jeg et par år veldig rolig, og tjente jo også sine første kroner på tampen som 4-åring, og har vært et eventyr egentlig hele veien. Med Ulsrutea som en tøff opponent og en klar favoritt, er Steinseth kun forsiktig optimist før et sportslig høydepunkt denne helgen. Nei, nå har begge mine fått fine spor. Ulsrutea er selvsagt den naturlige favoritten, og skulle bare mangle. Hun er et eventyr og et unikum, men samtidig så synes jeg løpet er veldig åpent bak Ulsrutea, så noen har vel vist litt dårlig form der, til at de antatt beste, og så jeg tror det er knallhard kamp om trippelplasset i hvert fall. Kan du vinne henne? Nei, det skal vel godt gjøres å vinne, men jeg føler vel at begge er i hvert fall aktuelle hvis Ulsrutea skal garderes.